Det gikk fort å få senket den omstridte riggen. Mens Stortinget enda diskuterte om ikke vraket burde hogges opp, i stedet for at 10 000 tonn godt stål skulle dumpes, ja, mens seriøse opphoggingsfirma mente diskusjonen om alternativene til senking ikke var seriøst avsluttet, gjorde Norsk Oljeforsikringspool alt klart til utsleping og sprenging. Og dramatikken fulgte hele tiden. I Stortinget stilte Willoch kabinettspørsmål på at riggen skulle senkes, mens Gro Harlem Brundtland og flere andre talere stilte spørsmålstegn ved motivene bak. Så er enda et kapittel sluttført. 36 sprengladinger skjøt ut all oppdrift av stålkolossen klokka 12.28 fredag 18. november 1983, og den la seg over og sank forbløffende raskt. Mer enn 10 000 tonn stål freste ned mot 700 meters dyp, sammen med verdifullt utstyr og fire flunkende nye oppdriftstanker til millioner av kroner. Hvor mange ubesvarte spørsmål tok kjempen i tillegg med seg i dypet, og når vil neste akt av dramaet rundt katastrofen bli utspilt? Mange er de som har mistet seg selv i takt med økte lønninger og økt sosial posisjon. Utfordringen fra Kielland-katastrofen til våre myndigheter går derfor ut på at de alltid setter mennesker foran ting. At de alltid setter hensynet til menneskelige følelser foran kalde kalkyler. At de alltid sørger for å sikre så langt ellers er mulig, og likegyldig hva det koster, arbeidernes liv og helse, og deres velferd i vist forstand.